vet du hvorfor vi trenger dette? Fordi vi har ikke spett. Jon Almås og Erik Follestad setter vennskapet på prøve i det de tar på seg en formidabel oppgave. Vi skal pusse opp et helt småbruk fra bunnen av. Hva tenker du om at en programleder og en hockeyspiller skal få ansvaret for å bygge ditt hus? Det er en sjanse å ta, da. Hei! Hei! Ned! Hei! Hva er sånn galt med det her? Ja, du opptrer som en apekatt, men de er ikke på linje. Neida, de er ikke det, Jon. Jon er jo jævlig irriterende. Men som alt annet så går det jo jævlig treit med deg, da. Men at det var så ille, det visste jeg faktisk ikke. Så det blir gøy, det her. Elverum Heradsbygd i 10 uker. Fy f***, jeg gleder meg til helg. Det kan ikke gå feil. Det kan gå feil.